Hei, og velkommen til gjennomgang av funksjonen timer i DNB-regnskap. I denne videoen så skal vi gå gjennom hvordan man bruker funksjonen timer til å registrere egen tid, altså arbeidstid, og hvilken timesaldo du har, altså om du har jobbet mer eller mindre enn det din normale arbeidstid tilsvarer. For å bruke funksjonen timer, så klikker vi her, og til å begynne med, første gang vi bruker det, så lager vi registrere timer. Første gangen du klikker deg inn her, så vil du få opp et spørsmål om du ønsker å sette opp din bruker med standard arbeidstid og startdato i dag. Hvis du trykker OK på denne, så vil systemet automatisk opprette en timebruker for deg som er koblet til din bruker i systemet. Det vil si at når du i fremtiden velger å registrere timer, så vil systemstandarden være at du registrerer timer for deg selv. Det er mulig å registrere timer på vegne av andre timebrukere, skal vi gå litt nærmere inn på etterpå, men for nå så skal vi fokusere på registrering av dine egne timer. Så trykker vi OK her, og da kommer mitt navn opp her oppe, så her vil alltid stå hvem det er du fører timer på vegne av, og her angis det hva som er stillingsmalen som er koblet til min timebruker. Så vi skal se litt nærmere på det nå. Hvis vi går inn på timebrukere, så ligger det da en timebruker her, og vi ser at den er koblet mot bruker i regnskapssystemet. Så dette her, det er navnet som ligger på timebrukeren, og dette her er brukernavnet som den er koblet til. Det er det navnet du angir når du registrerer deg i DNB-regnskap for første gang, og her ser vi også e-posten som er koblet til den brukeren. I oppsettet her, så er det første du velger det stillingsmål. Dette er stillingsmål, det er der du angir hva som er din normale arbeidstid i løpet av en uke. Så hvis vi ser her på stillingsmål, så ser vi at vi har en standard 37,5 timers uke. Den ligger i systemet som en standard stillingsmål. Dette vil si at systemet beregner at i en normal arbeidsuke så skal du jobbe 37,5 timer, og så tar han det ned på dagsnivå, så han beregner at man skal jobbe standard 7,5 timer hver dag. Dersom du ønsker å ha en ny stillingsmål, så kan du klikke her. Vi ser her at det ikke er inkludert lunsj i den eksisterende stillingsmålen. Hvis du huker av for inkludert lunsj, så vil det si at når du angir arbeidstiden, hvis du for eksempel sier at jeg har jobbet fra 08.00 til 15.30, så vil systemet si at okay, da har du jobbet 7,5 timer, for det er et lunsj inkludert i arbeidstiden. Dersom du ikke huker av for inkludert lunsj, så vil systemet automatisk legge inn 30 minutter lunsjtid i løpet av dagen. Så hvis du da registrerer at du har jobbet fra 8 til 16.00, så vil systemet trekke fra 30 minutter og si at du har jobbet i 7,5 timer i dag. Videre så har vi hvor mange prosent vi jobber. Her kan man angi hvilken som helst stillingsprosent. Hvis jeg for eksempel jobber 50%, så vil DNB-regnskap til å skjønne at jeg skal jobbe 7,5 delt på 2 timer om dagen. Det blir vel 3,75 timer per dag. Firmanavn, det henter han automatisk herfra, men du kan selvfølgelig legge inn noe annet dersom du ønsker det. Og en beskrivelse av arbeidstiden. Her vil han automatisk foreslå navnet på stillingsmålen, men du kan selvfølgelig legge inn noe annet dersom du skulle ønske det. Startdato er ganske viktig. Hvis vi nå hopper tilbake igjen til registrerte timer, så ser vi her at timesaldoen per nå er null. Dersom jeg går tilbake på min timebruker og sier det at jeg startet egentlig ikke i dag, eller den 11. november, jeg startet 10. november, og lagrer den, så kan jeg gå tilbake på registrerte timer, og da ser vi at timesaldoen min er minus 7,5. Det er fordi at jeg har fortalt systemet at jeg skulle egentlig ha jobbet
7 og en halv time den 10. november. Jeg har ikke registrert noe da, så da har jeg en minustid. Så startdato er ganske kritisk når det kommer til timesaldoen som er koblet til hver enkelt person. Sluttdato legges inn når dette er aktuelt. Det kan være fordi at man har sluttet og personen ikke skal registreres timen på lenger. Eller det kan være at man har en annen arbeidstid. Kanskje man har gått fra en 50-100% stilling, kanskje man har en annen, fått en ny standarduke at man skal jobbe mer eller mindre timer. Da kan man sette en sluttdato her, og så kan man velge nytt oppsett for arbeidstid, og sette opp et ny arbeidstidsinnstilling på den timebrukeren. Og hvilken av de som er aktiv, da angir du her. Nå har vi bare ett oppsett for arbeidstid, så da sier vi automatisk at denne er aktiv. Team er ikke relevant i denne sammenhengen her, men det vil bli relevant når vi senere skal se på hvordan man overfører teamet til lønn. Det siste vi skal gjøre inne på personen her nå, det er å se på saldoer. Dersom man overfører en timebruker fra et annet system som allerede har en fleksitidssaldo eller en timesaldo, fra det gamle systemet, så vil man jo gjerne ha det med inn i DNB-regnskap. Da kan vi velge ny saldo, og så angir vi dagen før arbeidsforholdet starter opp, og det er ganske viktig hvor mange timer man har. Hvis vi hadde valgt samme dag som startdatoen, hvis jeg for eksempel hadde valgt 10. her, samme som dagen timebrukeren min starter opp, og sagt at jeg har 15 timer i saldo, fra det gamle systemet, så vil den overstyre de timene jeg egentlig skulle jobbet i går, og si at ja, min timesaldo er 15, før jeg i det hele tatt har registrert noe den tiende, og når jeg da registrerer en vanlig arbeidsdag der, så vil det legge seg opp på den timesaldoen igjen. Så velg den 9., og så legger vi inn en timesaldo da på 15 timer, så kan du angi en kommentar dersom du ønsker det. Og så lager vi endringer. Så da går inn igjen på timeoversikten her, så ser vi at jeg har da en timesaldo på 7,5. Jeg hadde altså med meg 15 timer fra det gamle systemet. Jeg skulle ha jobbet 7,5 timer i går, som jeg ikke har registrert enda. Men da er timebrukeren vår klar til å registrere sine egne timer. Inne i oversikten her, så kan du enten angi timen du har jobbet manuelt. Jeg sier her at vi har jobbet fra 8 til 4. Og legger nå merke til at det da automatisk popper opp 30 minutter med lunsj. Det feltet her angis i minutter. Og utover start- og sluttidspunkt så er det også obligatorisk å angi timeart. All annen info er valgfri. Så her kan vi for eksempel skrive vanlig dag. Men det kan jo være så deskriptivt eller lite deskriptivt som du ønsker. Og så lagrer vi endringer, og da ser vi at timesaldoen oppdaterer seg. Så per nå har jeg bare jobbet en dag, bare jobbet så mange timer som jeg skulle, og jeg har fortsatt timesaldoen min fra gammelt system på 15 timer tilgjengelig. I tillegg til å registrere manuelt på denne måten her, så kan man også ha maler liggende inne. Nå ligger det allerede to malere her, og det disse gjør er at i stedet for å punche det inn manuelt, så kan jeg bare trykke på den knappen her, og så legger det seg opp en timeart her, en timeregistrering. Så hvis jeg da lagrer, så har jeg registrert at jeg har jobbet de timene. Hvis du ønsker å sette opp en ny timemål selv, så kan du trykke på plusstegnet her. Og så kan vi si at dette her for eksempel er en standard dag regnskap. Du kan gi en beskrivelse der som du ønsker det, men det er ikke nødvendig. Så angir du starttidspunkt,
sluttidspunkt, hvor lang lunsj du har, og timeart. Her kan det jo være en fordel å slenge inn en beskrivelse òg, sånn at den kommer med hvis dette er en standarddag som stort sett kan brukes på det jevne. Så slipper du å skrive inn en beskrivelse dersom det er behov for det. Så kan vi si f.eks. regnskap og bokføring. Sånn. Beklager det. Jeg må ha beskrivelse òg. Sånn. Så da har vi den liggende der. Hvis vi trykker der, så kommer den opp automatisk. Du kan òg redigere en eksisterende mal ved å trykke på blyanten. Og du kan slette en mal ved å trykke på søppelikonet her, eller inne fra redigeringsbildet. På timelisten så vil du få en oversikt over hvor mye du har jobbet hver enkelt dag. Og du kan trykke på visningen for å få et detaljert bilde over hva som er ført den dagen. Så her får du en overordnet oversikt, summen av timene du har jobbet, og her inne får du detaljvisning av timeføringene som er gjort. På totaler så får du en oversikt over timearten, altså fordelingen av timearter i f.eks. en måned. Du kan òg velge å vise andre parametere som du eventuelt har ført timer mot, og da innenfor forskjellige tidsparametere. På timesaldo så får du en oppsummering av hvor mange timer som er registrert, hva som er din tidligere saldo, og så trekker han da ifra det forventede antall timer du skulle ha jobbet. Da ser vi at saldoen til sammen da er 15 timer her. I oversikten her, for det er dette her som fortløpende er fasit på din timesaldo, den tar ikke med inneværende dag. Så jeg har ikke registrert noe på tirsdagen her. Unnskyld, onsdagen her. Og har da i realiteten 7,5 timer timesaldo frem til jeg registrerer det, men han tar ikke med inneværende dag. Det er først i morgen at han vil ta med dagens timeføring inn i beregningen av timesaldo. Så her ser vi da saldo inklusiv i dag. En siste ting man kan gjøre før man tar i bruk timeregistreringsmodulen, men det er gjerne mest aktuelt for de som skal administrere klienten inne i DNV-regnskap, det er å administrere fridager. Og her ser vi at de standard fridagene, der man som regel har fri, f.eks. påske, 1. mai, første juledag og julaften osv., de ligger inne i systemet som en fridag. Det det i essens betyr for timeregistreringen, er at man trenger ikke å registrere timer denne dagen, og du vil da ikke få minustid. Så hvis jeg lar være å registrere timer den første, for eksempel 1. mai, så vil ikke jeg da få minustid på timesaldoen min. Dersom man ønsker å legge til ekstra fridager, f.eks. at man har en halv dag på lille julaften, så kan du gjøre det her. Og huk av for halv dag. Legge til en beskrivelse dersom man ønsker det. Og så dukker det opp en paraply og en grønn markering på lille julaften. Det vil si at dersom jeg registrerer bare en halv dag, altså 3,75 timer den 23. desember, så vil da den dagen i forhold til timesaldo gå i null. Under ferie så kan du legge inn ferie du skal ta. Litt samme logikken som i å administrere fridager, men dette er jo koblet til din personlige bruker. Her kan du si at f.eks. fra og med 1. til 6. desember så skal du ha fri. Og da vil systemet òg legge det inn i timeregistreringen din, og så vil han si at her trenger ikke du å registrere noen timer. Det vil ikke ha noe å si for timesaldoen din. Dette har vi allerede tatt hensyn til. Inne i registreringsbildet så er det standardvisning at man viser dag. Du kan òg velge flere
tidsperioder, for eksempel uke, og registrere nedover her. Da vil det også bli markert i blått. Men som utgangspunkt så anbefaler vi, rett og slett for å holde tungen beint i munnen, at når man skal registrere timer, så gjør man det dag for dag. Vi anbefaler ikke å for eksempel stå her og prøve å legge inn en annen dato, stå på den 10. november og legge inn for 11. november. Det kan forårsake krøll i timeføringen. Så ta heller og velg den dagen du skal føre timen på her i kalenderen, klikk deg inn der, og før timene du ønsker å registrere. Dersom man ønsker å føre timer på vegne av andre, så kan vi opprette kjapt en ny timebruker nå. Da kaller han test nummer 2. Så ser vi her at vi får en helt blank klient. Velger standard 37,5 timers uke. Sier at den har det samme startdato. Den er aktiv. Jobber for demo. Og så lager vi den. Nå har jeg da lagt inn en timebruker for en annen person enn meg. Og før vi går videre her, så er det verdt å legge merke til at dersom det er andre personer som har en bruker i DNB-regnskap, og som skal føre timene sine her, så kan de følge den samme prosedyren som vi gjorde helt til begynnelsen av videoen, at de logger seg inn på DNB-regnskap og trykker registrer timer, trykker OK i den dialogboksen som kommer opp, og da vil det da automatisk bli opprettet en timebruker her. Det er greit å vite sånn at man ikke går inn og oppretter timebrukere på vegne av andre som skal inn i klienten og føre timene sine selv. Da risikerer man å få to personer, eller to timebrukere, med samme navn. Så da er det bedre å heller la de gå inn i DNB-regnskap selv, og gå inn på registrerte timer, og gå gjennom den samme prosedyren som vi gjorde i begynnelsen av videoen. Men dersom det er noen som ikke skal inn i DNB-regnskap og føre timene sine selv, men det er noen i... Dersom det er noen som ikke skal inn og føre timene sine selv, men som skal inn og redigere og føre timer på vegne av andre, kanskje en regnskapsfører eller en økonomisjef som tar seg av timeføringen, så oppretter man en bruker fra bunnen av, så går man inn her på timebrukeren, og så trykker man rediger timer. Og da ser vi at navnet her bare endret seg. Nå er det altså test nummer 2 i stedet for test-testesen. Nå er det altså timebrukeren test nummer 2 i stedet for test-testesen, som vi så i sted. Og da vil jeg si at jeg fører timer på vegne av den timebrukeren. Så da kan jeg gå gjennom den samme prosedyren som jeg gjorde i sted. Og legg da merke til at jeg satte startdato 10.11. Vi står i dag på 11.11. Det er ikke ført noen timer der, og det er ikke lagt inn timesaldo, så da har den til sammen en timesaldo på minus 7,5. Og det er egentlig sånn man bruker DNB-timer som timebank, eller som en oversikt over egen timesaldo. Så da skal vi i neste video se gjennom hvordan man kan fakturere timer man har ført, og vi ses der. Takk for meg.